Kjem med til makta vil alle feil og avvik I eldreomsorgen I Oslo bli offentlige og ikke lagt I en skuff slik Høyre gjør, sier AP. Og I dag det nøyaktig to veker til valgdagen. Hver I landet blir de siste 14 dagene avgjørende. Politisk valgkvarter oppdaterer deg på ståa. En døende kvinne ble funnet gråtende I sin egen urin. Hun hadde ikke fått tilsyn I løpet av natta. En mann fikk 10 ganger så mye morfin som han skulle ha. En utagerende beboer reiv en medbeboer ut av rullestolen. Hun brøt beinet 2 veker senere døde hun. Dette noen av de opprørende historiene fra eldreomsorgen I Trondheim som Adresseavisa har skrevet om de siste vekene. Men hvorfor har vi fått vite om dette I Trondheim? Og ikke I Oslo eller I Bergen. Jo, Trondheim kommune gjev nemlig innsyn I de såkalte avviksrapportene. Raymond Johansen, byrådsleierkandidat for Arbeiderpartiet I Oslo. Det greit at innbyggerne I Oslo har mindre innsyn og fakta om hva som skjer på sykehjemmene enn de har I Trondheim? Nei, selvfølgelig ikke. Det at vi nå vet at det 6000 avvik. Og man kan jo spørre seg da om hvordan de pårørende, hvordan de eldre, hvordan pressen eller politikerne skal vite faktisk hva som skjer I eldreomsorgen når det blir hemmeligholdt. Og hvordan skal vi kunne sette inn riktige tiltak hvis vi ikke har kunnskap? Dreier dette seg om feilmedisinering? Det fall, vold fra pasientene? Og hvordan vite og hvordan sette inn tiltak? Det for få ansatte? Det ledelsesutfordringer? Det noe med kompetansen som mangler? Og det holder ikke for oss at det bare byråden som vet dette. Helse- og omsorgskomiteen vet jo heller ikke detaljene I dette. Og her har vi nødt til å få innsikt I dette for å kunne treffe de riktige tiltakene. Hvis du kommer til makten, vil du endre på dette og sørge for at disse avviksrapportene blir offentlige? Jeg mener en viktig del av demokratiet vårt, ja. Og det jeg nevner nå jo bare det vi vet fra noen, og selvfølgelig må vi ha offentlighet rundt dette for å kunne beskytte de eldre, og kanskje vi politikere legger hodet på blokka, men da får vi i hvert fall en skikkelig diskusjon om de reelle forholdene I eldreomsorgen, om hvilke tiltak vi må ha. Dette dreier seg også om verdighet og en innsyn. Tenk om det på andre områder, som I skole for eksempel, ble forsøkt hemmeligholdt hvordan tilstanden egentlig var. Dette selvfølgelig helt uakseptabelt. Stian Berger Røsland, byrådsleier I Oslo for Høyre. Hvorfor disse rapportene om fra eldreomsorgen I Oslo hemmelige? Hvorfor har vi ikke innsyn I det slik det I Trondheim? Altså det var en innsynsbegjæring I mars fra Adresseavisen, og den ble behandlet I sykehjemsdaten, så det har ikke vært noen politisk behandling av det. Nå vet jeg at det kommer til å bli en ny vurdering av dette, og den har jeg også sagt at jeg synes det naturlig at vi fra politisk hold går inn I. Kan jeg bare si at jeg synes det åpenbart en offentlig interesse knyttet til dette, det tror jeg alle forstår. Men jeg synes det går an å reflektere litt også over at det finnes noen hensyn som taler mot. Det første selvfølgelig, og det tror jeg I og for seg alle enige om, at det her kan dreie seg om personlige forhold for brukere, helt private forhold, og at man ikke skal kunne identifisere det. Det tror jeg I og for seg alle er enige I. Det andre hensynet, det det vi forsøker å jobbe med å bygge en kultur for å melde fra om avvik. 6000 avvik høres jo mye ut, det tror jeg vi alle kan være enige om, men hvis vi forsøker å tenke over at 6000 avvik altså fordelt på 2,5 år, Vi har over 6000 eldre brukere på institusjonen I Oslo, og jeg tror vi fortsatt har en vei å gå med å få bygget kulturen for at folk melder fra om avvik. Så det bør meldes fra mer. Flere avvik, men hvis ingen får vite om det... Vi trenger ikke flere avvik, vi trenger at flere melder fra om avvikene. Men hvis ikke politikerne I sosialkomiteen I bystyret får vite om det, hvis ikke pårørende får vite om det, hvis ikke offentligheten får vite om det, hvorfor trenger disse avviksrapportene altså, da? Disse avviksrapportene brukes I det som et system som heter kvalitetslosen, som på alle sykehjem I Oslo. Det altså et system som hvor du gjennom å identifisere feil, gjennom å identifisere avvik, så kan du sette inn tiltak på sykehjemmet og fra sykehjemsetaten for å lukke de avvikene, sørge for å gjøre om rutiner.
det vi försöker att bygga också är en kultur för att man också kan säga fram inte bara ting man själv har gjort galt som ansatt men också ting som andra har gjort gjort galt. Och så är det viktigt att inte tänka som så. Okej, men bara förklara att det är en ting Stenberg och sånt och det är du förnöjd med dagens situation? Är det grejt för det att dessa rapporterna inte når ut till offentligheten? Nej, och det är därför jag säger att vi kommer till att gå in i detta också från politisk håll och jag menar att det är uppenbart. Nej, alltså, jag kan inte saksbehandla det på politisk kvarter, men jag menar att det finns det är helt uppenbara hänsyn som talar för att det är offentligt, men jag syns Raymond Johansson gör det lite för lätt för att det finns någon uppenbara hänsyn som talar emot också och jag syns det är värt att vi diskuterar det. Det är ju inte sånt att hvis vi nå för exempel i Trondheim som har offentliggjort disse, hvis vi nå ser ett fall i avviksmeldingene, så betyder ju inte det nödvändigtvis att äldreomsorgen i Trondheim har blivit bättre, men det kan tyda på att folk har blivit mer varsamma med att melde fra och det må vi försöka undgå. Hvis vi ska bruka detta systemet för att få en bättre kvalitet på äldreomsorgen. Nej, alltså dessa argumenten håller ju inte. Vi har nött till att ha kunskap om vad dessa avviken är för nå. Det nytter inte att kunna komma här i politisk kvarter och säga att 6000 kanske inte är så mycket. Kanske många av dessa avviken är svårt allvarliga ting som är helt nödvändiga för offentligheten att avdäcka som de pårörande och politikerna må ha kunskap om för att kunna ha sätta in riktiga tiltak. Och jag är ju inte bara bekymret för detta, jag är ju inte minst väldigt bekymret över det vi ser inom de privata sjukhemmen, hvor man där inte rapporterar. Där har man, man vet ju inte där hur många ansatte där, för det är information som kan uppfattas som konkurrensvridande. Därför har man nå tillåtelse till att hålla detta skjult för offentligheten. Hur kan vi då som politiker veta om det är nok resurser i äldreomsorgen när vi går ut i en valkamp och säger jag har sagt att det inte är nok, Stian har sagt att det är nok och då måste jag spöra hur i all världens land och rike kan vi vite det när vi inte har insikt avvikande är inte offentliggjort och inför privata sjukhem ännu mer allvarligt. Men vi ska gå in i detta och det kommer en avklaring på detta relativt raskt. Men det är alltså slik att för kommunala sjukhem så är rapporteringskraven starkare än de är för de privata. Kvifor är alla dagar ett slik? Ja, vad tänker du på rapporteringskrav då? Nej, alltså hvis jag har förstått det riktigt så är det slik att privata sjukhem de treng bare rapportera om allvarliga avvik. Ja, så det är slik att du må rapportera om alla avvik. Men det är slik att du må rapportera till fylkeslegen hvis det är ett allvarligt avvik, för att allvarligt avvik det kräver en rapportering till fylkeslegen och så har alla som driver sjukhem har interna kvalitetsforbedringssystemer. Oslo kommune sitt heter Kvalitetslosen. I Trondheim har de ett annat system. Jag är inte känt med vilket det är i Bergen och en del av de privata sjukhemmen har sina systemer. Det centrala är att de har systemer för detta och att man rapporterar till fylkeslegen. Men det stämmer det att de kommunala sjukhemmen har rapporterat om fler avvik än de privata gör. Alltså de rapporterar om de samma avvikna till fylkeslegen för det är de samma reglerna som styr. Om det är ett allvarligt fel som är begått så ska du rapportera det till fylkeslegen. Om det är en allvarlig händelse så ska det rapporteras till fylkeslegen och det gäller helt oavhängigt av om du har ett privat eller ett offentligt sjukhem. Och så det är likt alltså för offentliga och privata är det det du hävdar. I de allvarliga tillfällena så är det det så ja, men, har de andra avvikstillfällen. Ja, men så har Oslo kommun ett avvikssystem. Bergen kommun har ett, Trondheim har ett och de privata men har ett. Oslo. Ja. Och där man trenger ikke ha det samme interne kvalitetssikringssystemet på alle sykehjem i Norge. Det er det ingen som mener at man skal, heller, altså det er ingen som har et nasjonalt register for dette. Det viktige er at du har systemene for dette, at du har oppfølging for det. Det har vi i Oslo, det har også de private. Dette er ikke egnet til å berolige noen. Det at det er åpenbart at de private sykehjemmene og de offentlige, de kommunalt eide sykehjemmene har jo også alt for lite når det gjelder offentlighet rundt avvik, og de private har enda mindre. Og jeg synes det er svært alvorlig at vi ikke har dyp kunnskap om hvor mange pleiere er det der per patient ute på sykehjemmene, fordi at det kan oppfattes som konkurransevridende når man legger inn anbud. Hvem skal man her først og fremst ta hensyn til? Skal man ta hensyn til de eldre, eller skal man ta hensyn til noen av de store, tunge, kommersielle aktørene som driver disse sykehusene? Det er ingen tvil om hvor min sympati er i forhold til dette, og en god start på det er å ha offentlighet rundt det, så får vi legge hodet på blokka. Likt for private og kommersielle. Likt for private og offentlige, men også dette med å ha offentlighet rundt det, sånn at vi kan tåle å ha debatter, fordi at utfordringen vi nå har i eldreomsorgen, vi står i starten på det,
I løpet av de neste årene så kommer det til å være 15 000 flere eldre mellom 80 og 89 år, og da må vi treffe tiltak, og da må vi vite faktisk hva vi skal gjøre, og da er offentlighet rundt det en god start. Men der må jeg avslutte den debatten, for vi skal skifte tema, men ikke deltakere her i Politisk kvarter. For tapetsert over trikka rundt omkring i hovedstaden, lova en smilende Raymond Johansen, Oslos skolebarn, flere lærere. Til nå har han fått mest merksemd for en litt uheldig skrivefeil, men med Politisk kvarter skal stå forbi en apostroffeil, og er i alle fall akkurat i dag mest opptatt av innholdet. Og fremleis byrådsleierkandidat for Oslo AP, Raymond Johansen. Det lover altså flere lærere, men hvor mange nye lærere er du lovet Oslo skolebarn? Det skal jeg ikke si helt eksakt hvor mange. Og igjen, Oslo skolen er bra på veldig mange ting, men har også store faglige utfordringer. Vi ser at for eksempel i norsk så er det dårlig ordforråd. Vi ser i matte- og realfag, nå hadde vi den dårligste matteresultatet nå på 6 år, og det all forskning viser er at de som har best nytte av flere lærere er de minste barna. Men lover du en ny lærer eller 1000 nye lærere? Jeg vet ikke det eksakte antallet rundt hvor mange lærere vi skal ha. En ekstra lærer på hver skole, det å ta for hardt i? Nei, det blir flere enn det vi har lagt inn. Men det at vi må sette inn en tidlig innsats, og at det bør rette seg mot de aller minste barna, for den viktigste ressursen for å lære barn er jo læreren. Ok, Stian Berger Røsland, fremleis byrådsleier for Høyre. Hvor mange nye lærere vil Høyre gi Oslo sine elever? Fra 2013 til 2014 så økte antall lærere i Oslo-skolen med 417. Men jeg skal ikke stå her og skryte at det var en veldig stor prestasjon. Det skyldtes nok først og fremst at vi også fikk flere elever i Oslo-skolen. Jeg går ikke til valg på at vi skal dramatisk øke lærertettheten i Oslo, og det er flere grunner til det. For det første så er det ikke noe som tyder på at når vi først har den lærertettheten vi har i Oslo-skolen i dag, at det å øke den noe gir noe spesielle utslag for elevenes læring og kunnskap. Det er ekstremt kostbart å gjøre, og jeg mener at de ressursene vi har tilgjengelig bør vi bruke på å styrke lærernes kompetanse. Det forskningen forteller oss er at flinke lærere, dyktige lærere, er viktigere enn antallet lærere når du er på det nivået vi er i Oslo og Norge. Okay. Derfor så har vi et av Norges aller mest omfattende etter- og videreutdanningsprogram for lærere. Vi har et av Norges aller mest kompetente lærerværelser i utgangspunkt, og det mener jeg er en langt viktigere måte å heve kvaliteten på enn det Arbeiderpartiet sier. Det andre er at Arbeiderpartiet kommer ikke til å gjøre det heller, fordi at dere har jo ikke pengene til det. Men ja, det er jo et viktig poeng. Raymond Johansen, du har ikke tenkt å bruke eiendomsskatten til dette, for den skal gå til eldreomsorg og full barnehagedekning. Hvordan har du tenkt å betale for dette? Nå har vi på hvert eneste budsjett satt av mer penger enn byrådet nettopp til å satse på flere lærere. Dere har jo lærere. Ikke det. Det har vi gjort. Kan vi bare ta det? For det er interessant. Bare ta den først. Altså, i sist budsjett så satte dere 20 millioner kroner. Det høres ut som mye penger, men i Oslo-skolen er ikke det så mye penger. Det er cirka 1/6 lærer på hver skole i Oslo. Det betyr at du setter inn 1 ekstra lærer 1 dag i uken, i beste fall, på hver skole. Det er jo ikke å øke lærertettheten. Det er jo ren symbolpolitikk. Vi har satt av 20 millioner mer enn det. Men den utviklingen vi har fremover nå, er at vi kommer til å oppleve et kutt i Oslo-skolen på 230 millioner fremover. Budsjettene kommer til å øke, men budsjettene kommer til å øke mindre enn det antall elever kommer til å gjøre. Det betyr at det blir færre elever per elev. Det vi nå snakker om har vi lært av Finland. Det er viktigheten av å sette inn tidlig innsats, ubyråkratisk måte å gjøre det på, styrt av lærerne og rektorene selv. Og det vi gjør er å ønske å fange opp så tidlig som mulig. Er det noen som trenger det for å knekke lesekoden? Er det noen som må lære å regne og lese? Så kan de gå intensivt i 4 uker, sette inn ekstra kompetanse og så gå tilbake igjen til sin klasse. Da har vi spart mye, også mye spesialundervisning, som vi har nødt til å ha mye senere i 8., 9. og 10. klasse. Ved å sette inn en tidlig innsats mot de aller yngste elevene, lært fra Finland, så vil vi også kunne minske det alvorlige frafallet som er
i videregående skole. Og pengene til alle disse lærerne du trengte dette, det skal du ta fra det vanlige budsjettet. Det skal vi ta fra det vanlige budsjettet. Da må du prioritere noe ned som blir prioritert i dag. Selvfølgelig må vi da prioritere. Hva skal bli prioritert ned? Det kan ikke jeg i detalj gå gjennom det budsjettet på 50 milliarder nå, men vi har satsa hele tiden på skole. Læreren vil være en viktig ting, og så vil jeg si det, at en del av det store lærerløftet også, hvor om vi får et regjeringsskifte i 2017, så har Arbeiderpartiet kommer til tydelig gått i valg på å styrke skolen og større kommunale overføringer i forhold til det. Men det betyr jo at det er jo ikke noe uenighet, for det du sier da, at hvis Storting og regjering bestemmer at de skal ha en satsing på dette, så kommer dere til å være åpen for det. Det kommer, ja, men jeg sier det, i tillegg kommer, så finner vi penger. Ikke avbryt nå. Det andre er at dere har altså ikke satt av penger til dette. Dere sier at dere bruker mer penger. Det gjør dere ikke. Og grunnen til at dere ikke bruker mer penger er at dette er ekstremt dyrt. Det er lite målrettet. Måten du sørger for å nå flere elever på er at du har lærere med faglig kompetanse, faglig forankring. I Oslo-skolen så har vi et eget kommunalt kompetansestipend, hvor du, hvis du tar en master eller bachelorgrad, så får du stipend til det. Du får til og med en bonus hvis du består, og det gir lærerne faglig trygghet, det gir dem pedagogisk trygghet, og det er den veien du må gå hvis du skal bedre kvaliteten i skolen. Og om Raymond Johansen får sjansen til å innfri løfta sine om åpenhet i eldreomsorgen og flere lærere, det får vi vite om nøyaktig 14 dager. Takk for at dere kom til Politisk kvarter, Raymond Johansen og Stian Berger Røsland.